cita de radio. Cristóbal. Så ligger det 105 kilo muskler. Jeg ikke helt sikker på det. Jeg vet ikke hva nok snir på da. Ja. Jeg kan klippe benet av på det, så er det. Ja,
kommer vi ikke til å vinne hvis han ikke gjør noe. Så da må... Men en gang han rød prøver, en gang han rød så slår det hodet til Oksen, så risikerer han ikke. Skal prøve seg på et bytte taktikk nå. Oi, ja, der ja. Nesten, nesten. Nå kommer det seg nå. Oi, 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 shit! Bannerslam! Det så rød at hun skal mot seg. Fy faen! Hva skjer? Han tenkte at han tok i armen allerede på skrytet, men han prøvde. Oksen sliten i hvert fall. Han tok liksom bare hele kroppen på, rett i struten på. Såpass sånn. Jeg tror det det som ulovlig, eller om han klarte headbutt eller noe sånt.